set it down. Which one the day that I forgot what this was all about? And I came so close to throwing it all away, but I'm taking it back again. So come and rejoice, come and rejoice. What was lost is found. Bjarne. Ja, Jeanette, hva skal jeg si til? Du ser jo ut som en dronning nå. Det skal du ha det. Hvis jeg har vært dame og skal sunge i det, så skal jeg ha hatt et sånt antrekk en kveld. Du kan få lov. Nei, det kommer man ut til å se. Jo. Jeg synes det var rørende. Det var strålende. Du har utviklet deg som sanger. Du virker tryggere. Du er kort og godt bedre nå enn du var på audition. Så, og når du da sier den setningen som er viktigast av all, noen som endelig ser meg, og det gjør vi alle i kveld. Takk. Kjære Jeanette, det har vært så gøy å følge deg og din utvikling, for du står så støtt i kveld, og det triller ut av deg. Og du er så vakker. Altså, Carola i kveld må bare holde seg på det bedre. For den scenen er så din. Tusen takk. Red is your color. Ja, det er dette det handler om. Du er et levende eksempel på det å aldri gi seg. Du forteller at du har fått dør etter dør i trynet. Og du har fått nei etter nei. Her står du, og du leverer solid. Du har hatt en stigning fra første stund, og jeg beundrer deg, og du er så fantastisk. Og alle der hjemme skal se deg, og så skal de søren med gjøre det samme som deg. De skal våke. Jeanette, jeg tror at din historie og din reise her inspirerer mange der hjemme. Jeg selv føler meg veldig, jeg kjenner meg veldig igjen i deg. Jeg er veldig ofte på andre siden selv, og det å få nei i ansiktet er typ det vi opplever i alle karrierer, men man snakker aldri om det. Og det at du viser at du har stått ved din lidenskap, stått ved din kjærlighet til musikken, og deg selv, er utrolig inspirerende. Så gratulerer for det, og tusen takk for en veldig fin opptredning. Velkommen. Åh, Jeanette. Du, som jeg snakket om, så var du i ferd med å kaste inn håndkle, egentlig, når det gjaldt sangen. Ja, jeg var det. Mm. Hvordan føles det å stå her nå? Altså, det å ta innover seg alt det her, det er så svært, og det er så fantastisk å få endelig få lov til å stå her. Jeg føler nesten som om jeg kommer hjem på en eller annen merkelig måte. Ja.
Og vet du hva jeg får lyst til? Jeg får lyst til å få tak i et sånt kjempestort smykkeskrin. Ja. Og plassere deg inne i det smykkeskrinet, sånn at jeg når som helst kan bare åpne lokket. Og så står du der og synger i all din prakt. Hvis du også har samme drøm som meg, eller har lyst til å se Jeanette i finalen, så sender du en SMS med tallet 7 til 26700, eller så ringer du det nummeret som står på skjermen. Jeanette! Takk!